Nå skal vi vise hvordan man lager en terrasse. Som du ser her er det allerede satt på plass betongsøyler med istøpte søylesko. Vi skal nå vise hvordan man kommer fram til plasseringen av søylene. Det første man må gjøre er å bestemme hvor høyt terrassegulvet skal ligge i forhold til huset. Bruk vater og sett en vannrett strek på veggen i den høyden undersiden av gulvet skal ligge. Sett så fast en bærebjelke opp til streken på veggen som vist her. Sørg for at bjelken blir solid festet. Mål ut nøyaktig hvor søylene skal plasseres. Her velger vi å plassere en søyle i forlengelsen av eksisterende vegg. Støpesylinderen skal graves ned til telefri dybde, og det kan enkelt gjøres ved bruk av et jordbor som vist her. Vær sikker på at støpesylinderen kommer helt ned i bunnen, og at den står loddrett og støtt før den fylles med betong. Bland sementmørtel B20 med vann til du får den konsistensen du ser her. Fyll støpesylinderen med betongen, og vær sikker på at betongen pakkes godt i hele sylinderen under ifyllingen. Plasser drageren inntil bærebjelken og rett over søylen. Søyleskoen skal stå midt i betongsøylen, så merka på drageren hvor den skal skrues fast. Senk søyleskoen ned i betongen og skru fast drageren til bærebjelken. Bruk et vater for å få drageren i riktig høyde. Bygg opp som nødvendig for at drageren skal holdes på plass til betongen stivner. Disse søyleskoene er allerede plassert i riktig høyde ved hjelp av laser. Vi skal nå vise hvordan man skjøter bjelkene slik at man får solide dragere som terrassen kan hvile på. Sikt langs bjelkene og sørg for at bjelkene blir lagt med krummingen oppover. Legg bjelkene i søyleskoene slik at de overlapper hverandre. Bjelkene festes i søyleskoene og til hverandre. Skru fra begge sider. Bruk gjerne en tvinge for å få bjelkene til å flukte. Mellom bjelkene skrur man fast en kortere bjelke for å få en hel drage. Lag den andre drageren på samme måte. Bruk vater underveis for å sikre at det ligger riktig. Dobbeltsjekk at høyden til bærebjelken som skal festes på veggen stemmer, og sørg for at bærebjelken får solid feste i grunnmuren. Vi skal nå finne 90 grader ut fra bærebjelken. Det gjøres enkelt ved å tenke forholdet 3-4-5. Det vil for eksempel si 120, 160 og 200 cm. Juster bjelken etter dette, og du vil få 90 grader. Merk av og skru fast til den første drageren. Legg så en rett planke eller lignende inntil bjelken, og juster som nødvendig for å få bjelken helt rett før den skrues fast til den ytterste drageren. Nå skal bjelkelaget legges. Merk av for hver 60. cm fra ytterbjelken og nedover dragerne og bærebjelken. Sett bjelkene inntil disse merkene og skru fast til bærebjelken og dragerne. Avstanden mellom bjelkene vil da være 55 cm. Fortsett på samme måte med hele bjelkelaget. Siden bjelkene og bærebjelken på veggen er i samme plan, monteres de sammen med bjelkesko. Slå bjelkeskoen forsiktig på plass, og sørg for at bjelken er helt rett før du skrur den fast med skruer beregnet for dette. Det holder med ca. 12 skruer per bjelkesko. Her monterer vi enda en drager slik at vi kan fortsette bjelkelaget rundt hjørnet på huset. Når bjelkene må skjøtes, må skjøten plasseres oppå dragerne og bjelkene settes sammen som vist her. Siden bjelkene har forskjellige lengder, må de kuttes. Mål ut riktig avstand fra veggen og bruk krittsnor for å merke hvor de skal sages. Merk av med vinkel og sag over. På denne måten vil du få en helt rett front på terrassen din. Et dekkbord skrues fast i enden på bjelkene og fungerer som en avstiver for bjelkelag og stendere. Skjær også av dragerne som stikker på utsiden av terrassen.
Nå skal terrassebordene på plass. Pass på at du renskjærer endene på bordene slik at skjøtene blir helt rette. Legg ned det første bordet langs veggen og la enden stikke utenfor kanten på terrassen. Sørg for at bordet er helt rett og at skjøten kommer midt på en bjelke før du skrur det fast med terrasseskruer. Legg neste bord helt inntil og skru fast. Dette bordet må også være helt rett, så legg en rettholdt eller lignende i forlengelsen av det første bordet og juster som nødvendig før bordet skrues fast. Trykkimpregnerte materialer krymper, så vi kan derfor legge bordene helt inntil hverandre. For å få skruene helt på linje, kan man legge 3-4 bord inntil hverandre og sette en strek som skruene settes etter. Nå skal det lages hull til stenderne. Legg et løst bord der hvor stenderen skal være, og merk på undersiden av bordet hvor stenderen kommer. Hullet kan skjæres ut som vist her. Sjekk at stenderen passer i hullet, og skru fast bordet. Fortsett den videre leggingen av terrassebordene. Fordel skjøtene på hele terrassen slik at det blir minst 2 bord mellom hver skjøt på samme bjelke. Sjekk med jevne mellomrom at bordene ligger helt rett og juster hvis nødvendig. Pass på at terrassebordene legges med de minste åringene nedover, slik at du får mindre vannansamling og sprekkdannelser. Når mange bord skal skrues fast i bjelken under, lønner det seg å spenne opp en snor som man setter skruene etter slik at de kommer helt på linje. Nå skal vi renkappe bordene som stikker utenfor terrassen. Merk at 2 cm utenfor den ytterste bjelken på begge sider av terrassen. Sett en skrue på ett av merkene og bruk krittsnor som vist her slik at du får en rett strek å sage etter. De ytterste terrassebordene må tilpasses rundt stenderne. Plasser bordet og fest det midlertidig for å gjøre merkingen lettere. Bruk vinkel og merk av bredden på stenderen. Mål så avstanden fra det siste fastmonterte terrassebordet til stenderen, og merk av denne avstanden på denne måten. Sag så nøye ut hvert spor med en vippesag. Legg bordet på plass og skru det fast. Vær forsiktig så du ikke skrur for nærme stenderen slik at terrassebordet sprekker. Tilpass de ytterste bordene og bruk en krittsnor for å merke 2 cm utenfor dekkbordet. Sag så etter streken, og terrassegulvet er dermed ferdig lagt. Vi skal her lage et rekkverk, og det første vi gjør er å finne plasseringen til stenderne. Mål og merk slik at du får lik avstand mellom stenderne. Merk midten på en stender og plasser dette merket mot merkene på bjelken. Merk så av hvor kanten på stenderen kommer, og bruk en vinkel for å sette en vertikal strek fra dette merket som avstiveren monteres etter. Mål avstanden mellom bjelkene og kutt til avstiveret. Disse vil stive av den ytterste bjelken og fungere som feste for stenderne. Monter dem som vist her, og pass på at de er i lodd og vinkel. Før terrassebordene monteres, må vi lage hull til stenderne. Legg et løst bord der hvor stenderen skal være, og merk på undersiden av bordet hvor stenderen kommer. Hullet kan skjæres ut som vist her. Sjekk at stenderen passer i hullet, og skru fast bordet.
Nå skal vi kappe til høyden på stenderne. Sett stenderen kant til kant med undersiden av bjelken, og merke av på stenderen der oversiden på terrassebordene kommer. Vi har her bestemt at stenderne skal ha en høyde på 90 cm over gulvet. Mål derfor 90 cm fra merket og kutt stenderen. Bruk denne stenderen som mål for å kutte til de andre stenderne. Sett stenderen på plass kant til kant med undersiden av bjelken, og sett den fast med to skruer i bjelken og to skruer i avstiveren mellom bjelkene. Sett på plass de andre stenderne på denne siden av terrassen på samme måte. Når stenderne skal plasseres i fronten av terrassen, skrues de først fast i hjørnene. Bruk fire skruer slik at stenderne står støtt. Skru så en stender fast i annenhver bjelke og i dekkbordet. Sjekk at stenderne står i lodd og på linje. Mellom stenderne skal det monteres spikerslag. For å få det nederste spikerslaget i samme høyde over gulvet, bruker vi to klosser som spikerslaget legges på under montering. Mål lengden mellom stenderne og kutt til spikerslaget. Legg det oppå klossene og skru det fast som vist her. Fjern klossene og bruk samme fremgangsmåte for monteringen av de andre spikerslagene videre bortover terrassen. For å finne ut hvor høyt det øvre spikerslaget skal plasseres, setter vi av høyden på støttebordet fra toppen av stenderen. Lag et merke 10 cm lenger ned, og plasser spikerslaget opp til dette merket og sett strek under spikerslaget. Mål avstanden herfra og ned til nedre spikerslag. Kapp så til to like avstandsstykker i denne lengden, og sett dem inntil hver sin stender. Plasser spikerslaget oppå avstandsstykkene og skru fast. Sørg for at stenderne står loddrett, og fortsett den videre monteringen. Etter at spikerslagene er på plass, skal støttebordet monteres. Til hjelp når bordet skal skrues fast, kan man midlertidig bruke en spiker for å holde den ene enden oppe, som vist her. Skru så fast bordet i hver stender med to skruer. Sett resten av støttebordet på plass og renskjær hjørnet. Det neste vi nå skal gjøre er å plassere et bredt bord på toppen av rekkverket. Sentrer toppbordet i forhold til stenderne, og sørg for at skjøten blir liggende midt oppå en stender. Alle skjøter skal skjæres i vinkel. Plasser toppbordene inntil hverandre og fest dem med én skrue. Sikt langs toppbordet og sørg for at det er helt rett før du skrur toppbordet fast til hver stender med to skruer. I hjørnet har vi her valgt å plassere toppbordene inntil hverandre uten gjæring. Sett en skrue på skrå på begge sider for å binde bordene sammen. Sett på plass resten av toppbordene og skru dem fast til stenderne. Renskjær toppbordet i hjørnet og på resten av rekkverket slik at du får en pen kant. Nå skal sprossene i rekkverket på plass. Høyden på sprossene tilpasses slik at det er lik avstand oppe og nede. Her bruker vi tykkelsen på et terrassebord som avstand. Skru fast en sprosse midt på hver stender og sørg for at de er i lodd. Mellom disse sprossene skal vi fordele ut flere sprosser, og i utgangspunktet vil vi forsøke å få en lik avstand mellom disse på ca. 2 cm. Mål derfor fra denne sprossen til ytterkant på den andre sprossen. Del denne avstanden, i dette tilfellet 120 cm, på summen av vår sprossebredde pluss 2 cm, det vil si 17 cm. Dette forteller oss at vi får plass til 7 hele sprosser. Når så målet 120 cm deles på 7, får vi et nøyaktig mål som merkes av fra kanten på sprossen som vist her, og videre bortover spikerslaget. Pass på at du har lik avstand til støttebordet, og plasser sprossene etter merkingen på spikerslaget før du skrur dem fast med en skrue øverst. Bruk deretter vater og sørg for at de er i lodd før de festes nede.
bruk akkurat samme fremgangsmåte når resten av sprossene skal plasseres mellom de andre stenderne. Når avslutningen blir som her, må den siste sprossen tilpasses kant til kant med stenderen. Merk av, del bordet og skru det fast. Nå er rekkverket egentlig ferdig, men i dette tilfellet har vi valgt å bruke en fres på toppbordet for å få en dekorativ kant som du ser her. Lykke til med monteringen! Her skal det lages ny levegg. Når vi har bestemt hvor høyden skal være, starter vi med å kutte til de stolpene vi trenger. Fest en stolpe til veggen og sørg for at den er i lodd. De andre stolpene festes til dragerne under terrassen, og disse stolpene må også være i lodd. For at leveggen skal være i rett vinkel i forhold til huset, må alle stolpene ha lik avstand til bjelken. Siden denne leveggen skal ha liggende panel, må vi ha vertikale spikerslag. Start derfor med å måle avstanden mellom stolpene og sett på plass lengdene mellom stolpene som vist her. Leveggen skal ha en skrå avslutning ytterst, så finn derfor ut hvor toppen av skråen skal starte, og plasser en stolpe på dette punktet. Nå skal vi sørge for at stolpene står i lodd. Det gjør vi ved å sette en spiker i en av de ytterste stolpene, og bruk den som støtte for et langt bord som skrues fast i stolpen inntil veggen. Få stolpene i lodd og skru dem fast til det lange bordet. Siden spikerslagene også må ha feste i toppen, må man kutte til en lengde som skrues fast på toppen av stolpene som vist her. Finn ut hvor spikerslagene skal stå og mål hvor høye de skal være. Skru dem så fast nede før du bruker vater og sikrer at de er i lodd før du fester dem oppe. Vi skal også sette en stolpe helt i ytterkant av terrassen, og derfor må vi lage et eget feste for den som du ser her. Sag av festet slik at den ytterste stolpen går kant til kant med dekkbordet i fronten av terrassen. Merk av på stolpene hvor de skal kuttes, og merk samtidig av på skråbordet hvor og i hvilken vinkel det skal sages. Etter at stolper og skråbord er saget til, festes skråbordet til stolpene med skruer. Vi er nå klare til å legge panel på leveggen. Fest det nederste bordet til spikerslagene. Etter at det første bordet er satt på plass, er det enkelt å bygge videre siden dette panelet har not og fjær både på langsidene og i endene. Det betyr at man ikke behøver å få skjøten på et spikerslag, men kan skjøte hvor som helst i lengderetningen. Fortsett den videre leggingen et stykke opp på veggen. For å få veggen i vater kan man bruke et fast punkt som veggen forankres til. Her har vi brukt rekkverket på terrassen. Sett panel på resten av veggen. Det siste bordet må tilpasses, så sett det på plass og merk hvor det skal kuttes. Kutt bordet og sett det på plass. Renskjær deretter panelbordene etter rammen. Leveggen skal også ha toppbord, og nå skal vi vise hvordan vi skjøter toppbordene. Tegna forlengelsen av skråbordet på det horisontale bordet. Sett en strek som vist her, og kutt bordet i denne vinkelen. Skråbordet kuttes også i samme vinkel, og vi får på denne måten en tett og pen skjøt. Bruk samme fremgangsmåte på den andre skjøten. For å få en dekorativ kant har vi her valgt å frese toppbordene før vi setter dem på plass. Skru toppbordene sammen. Siden vi skal ha panel på begge sider av leveggen, må toppbordene justeres som nødvendig i forhold til rammeverket før de skrues fast.
For å stive av og holde veggen på plass, festes den her til terrassens rekkverk. Skru fast spikerslagene mellom leveggen og stenderen på denne måten, før du gjør rekkverket helt ferdig. Det eneste som gjenstår nå er å sette panel på baksiden av veggen. Når det er gjort, vil du ha en flott levegg som vil glede deg i mange år fremover. Lykke til! For å komme ut i hagen fra denne terrassen trenger vi en trapp. Bestem hvor bred du vil ha trappen og merk av. For å feste trappen til terrassen trenger vi her å lage et spikerslag for trappevangene som vist her. For å lette arbeidet bruker vi her ferdigproduserte trappevanger. Sett vangene inntil spikerslaget og sørg for at de er i vater før de festes med skruer som vist her. Hvis det er lang avstand mellom vangene, kan det være nødvendig å plassere en vange til midt mellom de andre for å stive av trappen. Sørg for at alle vangene står i rett vinkel mot terrassen. Alle inntrinn og opptrinn stikker her 2,5 cm utenfor sidevangene. Til opptrinn har vi her brukt samme dimensjon på materialene som til sprossene, og inntrinnene lager vi av terrassebord siden begge disse dimensjonene passer godt til de ferdigproduserte vangene. Både opptrinn og inntrinn festes til vangene med skruer på vanlig måte. Trappen er nå ferdig til bruk. Lykke til med monteringen av din trapp! Her skal vi lage en bred totrinns trapp utenfor terrassedøren. Bestem først hvor store trinnene skal være, og kapp til materialene du skal bruke. Merk av på frontbordet og bakbordet hvor du vil plassere avstiverne, og skru dem sammen som vist her. Bruk gjerne en vegg som avstiverne settes inn til, slik at det blir lettere å skru sammen. Det siste bordet skrues fast som vist her. Legg på plass rammen og sentrer den i forhold til døren. Fest rammen til terrassegulvet i bakkant. Sjekk at den er i vinkel før den festes også i forkant. Legg så på plass terrassebordene og skru dem fast til rammen for å gjøre ferdig første trinn av trappen. Rammen til det siste trinnet lages på akkurat samme måte. Før terrassebordene legges på plass, må geriktene rundt døren kuttes slik at trinnet passer under dem. Sentrer trinnet og skru fast terrassebordene til rammen. Det siste bordet må her tilpasses før det også skrues fast. Når det er gjort, har vi her to stødige trappetrinn som er klare til bruk. Lykke til!